nå skal vi ta et eksempel på statistisk modell og se på overskriften, for den sier noe. Statistisk modell, XI, det vil si frisk eller ikke frisk. Vi gjorde forsøksrekka og tok 100 forsøk. Vi tok 100 forsøk og hadde forsøksvariabler. Stokastiske forsøksvariabler. At XI, der I er en av de 100, altså at I er lik 1,2, prikk, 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 helt opp til 100. Så vi har 100 sånne I-er, indeksen, og vi indekserer pasient 1-100, som vi har et tilfeldig utvalg av, og 1 hvis den personen blir frisk, dersom pasient I blir frisk, og så 0, ikke. Det X-en. Og da oppgaven på dette her. Oppgaven skal vi se, jeg tror jeg gjør sånn. Oppgave. Finn, eller foreslå, egentlig er det, foreslå en statistisk modell. Oi, sant. Foreslå en statistisk modell. Det kort versjonen av det som står der. Foreslå en statmodell. Det oppgaven. Løsning. Legg merke til en ting før vi starter. Alle ta opp kompendiet og skriv det her. Det kan dere skrive rett inn. Dette, det det vi kaller verdimengde. Med andre ord, hva verdimengden her? Det ser vi allerede nå. Det 0 og 1. Det verdimengden, de mulige verdiene som den stokastiske variabelen, i dette tilfellet XI, kan ha. 0 og 1. Eller 0 eller 1. Hva parameteren? Parameter. Teta. Hva tetaen vår? Hva parameteren her? Den ukjente. Hva slags parameter det vi ikke kjenner? P, ja. Helt rett. Det P-en. Den der. Så det den karen der da. Sannsynligheten for å bli frisk. Det det som P-en vår. Parameteren vår som vi kaller teta. Og da spør spørsmålet, hvilken verdier kan P-en ha, i prinsippet? Så vi kaller parametermengden. Så teta, hvis vi skriver det her, kan være med i. Hva kan parametermengden være her? Hva slags mulig i teorien verdier kan P ha? Ja. Mellom 0 og 1, ja. Så hvis det vi kan i prinsippet ha 0% sannsynlighet der, 0,1 sånn som det er, med sånne hakeparenteser, det betyr at det her er alle tall som ligger mellom 0 og 1, for eksempel 0,39, eller 0,88, eller 0,95, eller 0,32. Alle tall. Så legg merke til det, at verdimengden her nå er bare 2 verdier. Ser du det? 0 og 1. Mens her er det alle mulige verdier, altså det er jo egentlig i prinsippet uendelig mange verdier som ligger mellom 0 og 1. 0,832589, 0,15, 0,17, 0,32, 0,32589. Så den her, som vi kaller den her nå, parametermengden, er alle tall mellom 0 og 1. Det var bare en intro, og så starter vi opp på løsningen. Da ser vi en statistisk modell. Stat. Modell. Og da bruker vi egentlig, folkens, bare definisjonen. Og så ser vi da at vi gjør et forsøksrekke, på dette tilfellet n lik 100. Det var det som var definisjonen som vi akkurat viska ut som sto her i stad. Nemlig, vi ser på en situasjon der vi gjør et forsøk og har et forsøksrekke på n lik 100. Forsøksrekke. På n lik 100 forsøk, altså
pasienter. Og så gjør jeg en antakelse. Gjør en antakelse at de x-ene her, det betyr at x1 er komma, x2 komma, prikk, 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 opp til x, i dette tilfellet, n av 100, den har den samme, er utstyrt med samme fordeling som x-en uten indeks, og som da har p, ja. Hva slags sannsynlighetsfordeling er det, har den stokastiske variabelen her? Hva var det vi kalte? Vi skrev opp i stedet, vi hadde 4 pluss 1 sannsynlighetsfordeling. Dette er en normalfordeling. Bernoulli-fordeling, Poisson-fordeling. Bernoulli, det stemmer. Så dette er Bernoulli-fordeling. Så da vi tidligere skrev p av theta x lik x, det var det vi skrev generelt. Så skriver vi noe heller, for nå er vi helt spesifikk på det helt konkrete tilfellet her. Da vi vet at x er Bernoulli-fordelt. Og skriver Ber av P, sånn som dette. Og så skriver vi at P'en er med i 0,1, for den P'en er parameter. Og den tetaen, den kan være en verdi mellom 0 og 1. Hvor? Verdimengden. Hva var det vi sa det var? Ja, det var bare tallene 0 og 1. Det var bare to verdier. Verdimengden. Så verdimengden, da skriver vi sånne mengdeparenteser, 0,1. Så når det er sånn som dette, så betyr det ikke tallene mellom 0 og 1, men bare disse to tallene og ingen andre tall. Ok? Og så ser vi at sannsynlighetsfordelingen da, ja, vi må kanskje gjøre det her, sannsynlighetsfordelingen, det var den vi kaller p av theta x lik x, i dette tilfellet. Ja, men nå hadde vi en helt konkret fordeling, så da trenger vi ikke skrive en sånn generell fordeling, da skriver jeg at det her er faktisk en Bernoulli-fordeling, med en parameter p, og den p'en der, den kan da være alt mellom 0 og 1, og vi skriver også det vi kaller parametermengden, theta, det er da 0,1 med sånn. Hva er forskjellen? Noen rekker opp hånda, fortell meg forskjellen på de to karene der. Parametermengden og verdimengden. Hva er forskjellen på verdimengden og parametermengden? Det er jo 0 og 1 begge to. Eller? Nemlig, det her er enten 0 eller 1, altså to verdier, mens det her er intervallet mellom 0 og 1. For en sannsynlighet kan i prinsippet være 0 eller 1, eller alt mellom. Alt mellomliggende. Så dette her er bare to stykk verdier. Og det ser vi jo, for det er at verdimengden er 0 og 1. Men den er utstyrt med en parameter p, altså det vi kaller theta generelt da. Men den kan være whatever mellom 0 og 1, for enhver sannsynlighet er nødt til å ligge mellom 0 og 1, punktum. Hvis det ikke, så er det ikke en sannsynlighetsfordeling. Det er per definisjon. Så det her er lik parametermengde. Alle sammen, slå opp på side 291. Da skal vi gjøre nesten helt det samme, om det ikke er identisk det samme som det er i faktisk oppgave 1F i øvinga. Alle slå opp på side 291 i kompendiet, så tar vi en minipause fra nå.